synger verset, og så synger dere refrenget. Ok? Jeg har med Egil Berg her på piano. Når vi kommer til refrenget, så vil jeg ha med alle. Jeg mener alle. Det er sant, altså. Ok? Han rusler rundt på torvet med ryggen tynget ned av sorger. Han går sin daglige runde blant aviser og skrot. Og stolthet finnes ikke lenger i det fortapte blikket. Han ignoreres av alle og har mistet alt mot. Får jeg høre alle sammen nå? Kom igjen nå! Så fortell ikke meg, det er topp, at du er ensom. Og at solskinnet aldri når frem til deg. Kom igjen! Kom, ta min hånd og bli med meg på en tur rundt i byen. Ja, nydelig. Så vil du snart forstå at du tar fullstendig feil. Og kanskje har du sett henne som alltid går alene med stritt og skittent hår og med fillete klær. Hun hilser ikke på deg i hverken solskinn eller gråvær. Går rundt med en gammel bag, og alt hun eier har hun der. Og så alle sammen, så fortell ikke meg at du er ensom, og at solskinn aldri når frem til deg. Kom, ta min hånd og bli med meg på en tur rundt i byen. Så vil du snart forstå at du tar fullstendig feil. Hver kveld klokken 11 sitter en gammel mann og skjelver på nattkaféen og drikker sin kalde te. Han sitter og ser på verden fra sin faste plass i hjørnet. Han har ingen venner, men gir ikke opp for det. Kom igjen nå, hør. Så fortell ikke meg. Ta min hånd og bli med meg på en tur rundt i byen. Så vil du snart forstå at du tar fullstendig feil. Ja, det står en mann og venter utenfor krigsseilernes senter. Han lever på gamle minner fra den gang han var helt. Og desembervinden nynner trist mens dagslyset forsvinner. Og skjult blir han som kun fikk takk
og farvel. Så siste gang, alle sammen, fortell ikke meg, kom igjen nå, at du er ensom, og at solskinn aldri når frem til deg. Kom, ta min hånd og bli med meg på en tur rundt i byen. Så vil du snart forstå at du tar fullstendig feil. Det er så bra, så vi tar et refreng til slutt. Kom igjen, skal vi gjøre det? Kom igjen nå! Så fortell